Er det... Åh! Klekker egget mitt. Hva får vi i egget mitt? Åh, dette er en... Hei og velkommen til Pokémon. Det er lenge siden jeg har spilt Pokémon, og grunnen er at jeg blir litt lei, men jeg tenkte å prøve å laste opp noe Pokémoner. Om det blir en gang i uka eller to ganger i uka, det vet jeg ikke, men la oss se hva som er. Ettersom det har vært Halloween i går, så forhåpentligvis er det fortsatt noe av det. Det har vært at det har vært Exa Candy, og det har vært mer Spawn Rate av Gastly og... Gengar, og så er det Cubone, som har vært veldig mye spawn. Og her dukket opp en Cubone som du ser. Jeg håper på at jeg klarer å treffe den. Jeg prøver også et ny innstilling, eller jeg prøver innstillingen på kameraet mitt. Det er auto, skal vi si, auto ISO. Så jeg er litt usikker hvordan denne her kommer til å reagere når jeg går, når det blir mørkt og lys da. Men det finner vi ut. Man kan alltid ta og redigere i ettertid. Denne Cubone her var litt hissig, så det vil si at den hopper ut, så jeg håper på at den blir fanget. Vi får bruke litt Berry. Nå er jeg jo bråket litt i bakgrunnen her, for det er jo en bil som kjører. Skal vi se om vi klarer for den. 1, og 2, og 3. Nei! Ok. Den ville ikke, bli tatt på å bruke Berry. Vi får bruke en Great Ball. Og så får vi se om det her går. Kom igjen, dette klarer vi. Hopp! Woho! Det forhåpentligvis klarte jeg. 1, 2, 3. Jaha! Endelig så fikk jeg den. Vi tar og transfer den ettersom jeg ikke trenger det. Det er en Poliwag, tror jeg, i nærheten. Og det er en Drowsy! Og en Meow. Så, jeg beklager for bråkingen, men det er en av sånne der arbeidsbil som driver og, skal vi si, renser veien, er det det heter? Ha! Dette her er gøy. Jeg føler meg det er litt deilig å spille Pokémon når det er ikke for kaldt. For jeg føler at når det har vært kaldt, så hadde det ikke vært så veldig... Altså, det er ikke så morsomt å filme når det er kaldt, ikke sant? Men, la oss ta denne Sparrow i 324 CP. Vi kaster, vi treffer på første forsøk, så det er bare nice! 1, 2, 3. Der! Det der gikk. Sparrow, jeg liker. Eller, Sparrow liker meg. Jeg er ikke så veldig glad i Sparrow, men... 324 er ikke noe å skryte over. Og så ikke jeg hvor mye candy jeg fikk. 2. For å transfer den, så klart. Så da ser du, her skal du spåne en hva er det? Hunter. Jeg glemte å si det, det har vært Halloween. Og, eller jeg sa jo det, men jeg glemte å legge til da. Men at Halloween så var det mye Gengar, Hunter og Gastly sånn spåna. Og så har det vært at du fikk 6 candy da, så du kunne ta og farme litt candy da. Nå er Halloween over. Jeg lurer hvordan dere hadde Halloween. Hadde dere det bra i Halloween? Gjerne kommenter nede i kommentarfeltet hva dere kledde dere ut som i Halloween. Når det kommer til meg, så kledde jeg ikke meg ut. Jeg satt egentlig bare og jobbet hjemme med litt redigering og... Spilte litt Destiny jeg da, fordi jeg digger Destiny. La oss se hvor mye candy vi har av Magic Carp. Skal vi se om vi finner den på liste her. 158 candy av Magic Carp, det er ikke noe å skryte over. Det er ikke noe å skryte over, men sånn er det. For dere som vet, så er jo det Spillexpo snart. Det er jo Spillexpo veldig, veldig snart. Jeg skal til Spillexpo. Skal dere til Spillexpo, så kanskje vi ses. Ha det veldig hyggelig å hilse på alle seerne. Som støtter meg og gir tips og råd, eller feedback for den skyld. Fordi jeg elsker å få liksom feedback, og det er bare så digg å få en fin kommentar. At det jeg lager betyr noe for dere som ser på, og det setter jeg stor pris på. Men jeg må innrømme det at det var ikke så veldig mye Pokémon på veien her. Jeg skal jo ta bussen hjem nå, og tenkte at nå går jeg en liten omvei for å håpe på at det ble noe å finne. Men som jeg ser hittil, så er det jo da Hunter
og Drowsy, Cubone, Gastly og en Zubat som skal være i nærheten her. Men der forsvant den, i hvert fall Hunteren. Skal vi se, her spanner jeg opp en Cubone i hele 242. Vi kjører bare en Berry på den, fordi prøver ikke å bruke så mye tid på den, for det siste gang så var den veldig hissig. Vi prøver å snurre ballen slik, og vi traff. Wow, imponerende, imponerende. Skal vi se om vi klarer å få den. Kom igjen, vær så snill. Gi meg den, gi meg den. Åh, ja da, dette er deilig. Jo da, vi får 6 candy for å fange, og så får vi 2 for å transføre. Der spåner opp en Hunter. Denne Hunteren er i 203. Vi kjører i... Eller vi kjører med Berry. Og kaster vi den. Hva skjer med at det ikke traff der? Kom igjen da. Nei, men slutt å hoppe da, endelig. Skal vi se. Klarer vi å få Hunteren på første... Måtte jeg treff? Ikke at jeg traff på første forsøk. Nei, det gjorde vi ikke. 3! Hoho, jeg fikk den. Det er nice. Dette liker vi, men det var veldig lav Hunter. Det var det. Skal vi se. Da fikk vi 6 den. Vi tar... Oi, da hopper jeg snubler også. Og så transfer vi. Så tar vi ta opp gadder etter pokestoppet her. Da fikk vi et egg. Og vi fikk en Great Ball. Og en Berry. Og en vanlig pokeball. Er det... Åh! Klekker egget mitt. Hva får vi i egget mitt? Og dette er en... En Sparrow. Hva skjer med det der? Så det blir en litt kortere episode enn normalt. Det blir jo ikke 10 minutter dette her, men sånn er det. Jeg har kommet til bussen. Jeg håper dere likte denne Pokémon-videoen her. Jeg er litt usikker, som jeg sa, om jeg kommer til å poste en gang i uka eller to ganger i uka, eller om jeg kommer til å ha Pokémon, men... Kommenter ned i kommentarfeltet hva du tenker og hva du har lyst. Gjerne lik videoen eller hashtag Thomas som jeg sier. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis det er noe annet du lurer på. Eller så får du abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra. Boop.